Pysjhelter! Pysjheltene! Gekkos spesialstein! Hvorfor skal vi tilbake til museet? Vi så utstillingen av magnetiske steiner i går. Ja da, men jeg glemte spesialsteinen min der et sted. Jeg liker ikke å ikke ha den. Ta det med ro, Jens. Jeg tok jo bilder, ikke sant? Kanskje vi kan se den? Der er den! Jeg la den der da du tok bildet, men jeg glemte å ta den med meg. Hva er så spesielt med spesialsteinen din? Var det en gave eller noe sånt? Ja, jeg fikk den av onkelen min. Det er en kjempesjelden stein fra månen. Den er så kul! Jeg har hatt den med meg overalt siden jeg fikk den. Da henter vi den. Hæ? Oi, hvordan har alt dette havnet her? Bare store ting, og tunge også. Hvordan skal jeg komme meg inn nå? Det stinker uansett, fordi alle de magnetiske steinene i utstillingen ble stjålet i natt. Å nei, det betyr at spesialsteinen min har blitt stjålet sammen med de andre. Men hvem er interessert i å stjele en masse magnetiske steiner? Kanskje noen som allerede har en magnet? En månemagnet som månejenta? Selvsagt! Pysjhelter, vi har en plan! Ut i natta for å redde dag! Det er natt i byen, og en gruppe modige helter er klare til å møte skumle skurker og hindre dem i å ødelegge din dag. Amanda blir til Ugline! Ja! Jens blir til Gekko! Ja! Oscar blir til Kattegutt! Pysjhelter! Kom igjen! Jo før vi finner månejenta, jo før får jeg tilbake spesialsteinen min til uglesveveren! Wow! Hva er det som skjer, Ugline? Det ser ut som vi blir voldsomt påvirket av et magnetfelt. Jeg burde nok fly en annen vei. Nei! Hvis dette er månemagnetens skyld, kan det føre oss til spesialsteinen min. Men vi må finne alle steiner, Gekko. Gjør ditt beste, Ugline. Klart det. Men hold dere fast, for dette vil røske i fjerdrakta. Wow! Et tog i månestrålen hennes. Hun har aldri løftet noe så tungt før. Vi må se hvordan månejenta gjør dette. Noe er så gøy! Ultramagneten min er kjempesterk nå. Sterk nok til å gi meg alt jeg vil ha. Ugleøyne! Jeg skjønner. Månejenta har brukt de magnetiske steiner til å gjøre magneten sin turbokraftig. Men har hun steinen min? Jeg tror det. Nå tar jeg månemagneten. Senker ugleklør. Vent! Ikke gjør det! Tenk om de knuser spesialsteinen min. Superuglegrep! Gekko, steinen din er ikke like viktig som at du er trygg. Kom inn igjen. Jeg er trygg med superuglegrepet mitt. Jeg bare tar månemagneten når vi flyr forbi. Ok, Gekko. Men vi må i det minste være lydløse når vi nærmer oss. Sniker oss inn på månejenta. Månejenta, du har noe som tilhører meg. Hæ? Vi har visst fått selskap. Månejenta, ta! Gekko, hvorfor avslørte du oss? Unnskyld. Jeg var bare så sint fordi månejenta hadde tatt steinen min. Gekko, steinen din er bare en ting. Oppdraget er viktigere. Vi må få tilbake alle steinene, ikke sant? Og stoppe den turen på magneten før. Dere heltene har ingen sjanse mot ultramagneten min. Ta det! Supergekke kamuflasje! Ah!
Den hvite, der borte. Og gi fra meg kraften til å få alt jeg vil ha. Glem det. Den er helt spesiell. Spesiell? Hva er så spesielt med den? Den bare er det. Vær så snill, det kommer helt fra månen. Månen? Der sa du noe. Hva? Hva mener du? Enkelt, kattekassegutt. Hva skal jeg med de andre tingene hvis jeg kan trekke månen ned fra himmelen og ha den helt for meg selv? Takk, Øglefjott! Nei, vent! Ikke gjør det! Det er dumt, og det er kjempefarlig! Samme det! Jeg vil ha månen min! Jeg er så lei for det! Det var ikke meningen å gi henne den ideen. Den bare glapp ut! Det er greit, Gekko. Men nå må vi stoppe henne. Å fly i uglesveveren er for risikabelt. Man kan ta den med turbomagneten sin igjen. Ta det med ro. Jeg har en super plan. Men du må gjøre din del, Gekko. Og ikke gå etter spesialsteinen din. Skal bli kattegutt. Ok, det er tre av oss og tre ting som må ordnes. Månejenta, magneten hennes og møllen hennes. Og her er det vi må gjøre. Nå gjelder det. Det beste i verden. Helt for meg selv. Månekraft. Gi meg måne! Ja! Med ultramagneten min vil du snart være min. Bare min! Ikke så lenge pysjelten er her. Månsteinen min! Møll, bli kvitt denne pysjplageånden. Ikke så fort, Møll. Jeg har møllene, og Ugline holder månejenta i sjakk. Ta magneten, Gekko. Stein min! Men Gekko, det er bare en stein! Magneten! Ta magneten! Men den ligger jo der! Månebrett, fly! Den dumme øgla er visst glad i den teite steinen sin. Men det er bare en bit av månen. Jeg vil ha hele greia. Du har faktisk hjulpet meg. Og bare for en stein! Du kan ikke stoppe meg nå, Øglefjott! Månekraft! Gi meg måne! Kravlende krypdyr, det er sant! Jeg har ødelagt hele oppdraget bare for én ting. Det er på tide å være en helt! Husj, husj, husj! Takk, Gekko! Men hva gjør vi nå? Jeg vet hvordan vi stopper månejenta. Jeg må bare kaste fra meg spesialsteinen min. Hei! Hva er det som skjer? Jeg ba månemagneten min om å trekke ut den månen. Og det gjør den. En liten bit av månen. Spesialsteinen min. God idé, Gekko! Men ikke så lenge, ditt grønne småkryp! Øglevingen min! Hei! Fort! Mens månejenta er opptatt, kan vi ta de andre magnetiske steinene. Superkatte! Jeg har den! Kutt ut, dumme steinskiver! Sterk nok til å stjele månemeldingen, månejenta. Men den er fortsatt sterk nok til å gjøre dette. Men jeg er sterk nok til å gjøre dette. Superjegg og mutter! Ja! Av sted med deg, månejenta! Dere skal få svi for dette! Sånn. Månen er tilbake der den hører til. Og uten disse steinene vil ikke månemagneten hennes være sterk nok til å flytte den igjen. Det var jammen flott til deg å offre spesialsteinen din, Gekko. Går det bra med deg? Ja, men vi har fortsatt masse store ting å rydde opp. Det er et helt tog og en romfarge foran museet. Men det klarer vi sammen. Pysjelter, ropip hurra! Vi redda dagen, det gikk bra! Wow!
Hvorfor er vi tilbake ved museet? Vi er her fordi Amanda og jeg vil gi deg en ny stein fra gavebutikken. Den blir ikke så spesiell som månesteinen din, men... Å, takk. Men det er greit ikke å ha en spesialstein. Det var jo bare en ting. Og ting er ikke så viktige. Men steinen min var jo ganske spesiell. Den hjalp oss med å redde dagen. Eller kanskje bør få en ny stein. Eller kanskje ikke. Eller bør jeg det? Eller kanskje ikke. Det er bra at besluttsomhet ikke er en av spesialkreftene dine. Ja, ellers hadde vi aldri fått gjort noe. Ta det med ro, kattegutt. Oi, se på fantastiske barnpokalen. Jeg vil så gjerne vinne den, men løpene er vanskelige. Det er eggløpet, trebeinløpet, balløpet. Hvis jeg kunne bruke kattefarten min, hadde jeg lett vunnet pokalen. Men med vanlig Oscar-fart har jeg ikke en sjanse. De raskeste vinner alltid. Ikke alle fantastiske barnløpene kan vinnes med fart. Har du aldri hørt at hastverk er lastverk? Glem det! Den med de raskeste beina vinner alltid. Oscar, du løper feil vei. Konkurransen er her i idrettshallen. Vel, jeg kommer likevel først. Kom igjen! Pokalen? Hvor har den blitt da? Se der! Ninja Lino-fotspor. Så Nattninja har stjålet den. Vi må ta den tilbake. Pysseltur, vi har en plan! Ut i natta for å redde da! Det er natt i byen. Og en gruppe modige helter er klare til å møte skumle skurker og hindre dem i å ødelegge din dag. Amanda blir til. Ugline! Ja! Jens blir til. Gekko! Ja! Oscar blir til. Hysjene! Se, Ninja Linor! Men hvorfor trener vi? Det må ha noe med den stjålne pokalen å gjøre. Til kattekjæra! Tatt pokalen til barneløpende Nattninja. Gi oss den med en gang. Greit, pysjplagonner. Hvis dere slår meg i tre løp, den som vinner flest får pokalen. Og det blir meg, for jeg er best. Glem det. Ingen kan slå meg. Jeg er kattegutt, den raskeste helten om natta. Velkommen til mitt utrolige løp, der jeg, Nattninja, skal bevise at jeg er den største løperen natta har sett. Jenta, hva er det du vil? Tja, jeg tenkte at et skurkeløp kunne trenge en skurkedommer som meg. En skurk som dommer? Glem det! Hun lar deg bare vinne! Åh, det er sant! Men sånn blir det, pysjplagonner. Vi er med! Med min fart vil vi ligge så langt foran at selv månejenta må innrømme at jeg har vunnet. Utmerket! Men hei, hvor er pokalen? Jeg vil så gjerne se den. Ikke nå! Men du skal få se godt på den når jeg har vunnet! Finn den pokalen, Mølt. Den er sikkert skinnende og vakker. Og alle skinnende og vakre ting skal bli mine. I det første løpet skal hver deltaker bære et egg til enden av banen på en skje! Hæ? Hei! Måtte den slemmeste deltakeren vinne! Klar? Ferdig. Gå! Hæ? Her kommer jeg. Se opp! Det er på tide å trappe klampen i bånd! Superkatte først! Senk farten, kattegutt!
hvorfor det het Nattvinden, ja! Nå leder jeg med ett løp, og nå er det bare to igjen! Vi tappte kanskje dette løpet, men jeg skal klare å vinne neste. Det er tid for løp nummer to. Men hvordan skal vi klare løpet når vi er bundet sammen sånn? Har ikke peiling, men det ser lett ut, synes jeg. Hei, det der er juks! Jeg tillater det! Hva trodde dere? Jeg er en skurk. Klar, ferdig, gå! Fant dere pokalen? Så fortsett å lete. Jeg vil ha den. Kattegutt, du må ta et superkattopp samtidig som jeg flyr, så vi kan løfte Gekko. Ok, bare skynd dere. På tre. En, to. Vent, kattegutt! Jeg er sterk, men jeg er ikke elastisk. Vi prøver igjen, men ta det med ro. Ok. Nå må vi gå i takt med hverandre. En, to. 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 Til jeg klistrer klasjer dere! Å, den ninja-juksepaven! Ta det med ro. Vi henger med fortsatt. På tre. En, to, tre. En, to. En, to. En, to. En, to. En, to. Voila! Jeg trodde dere sa vi hadde tid til en pause! Du hadde rett. Nå vinner vi! Hæ? Oh-oh. Men bare hvis vi setter farten skikkelig opp på slutten. Kom igjen! Oi! Wow! Wow! Hei! Kattegutt, vi tappte nesten! Men vi klarte det! Vi vant! Ja, beklager, Ninja. Åh, dette er deres feil, Ninja Linor! Ok, et løp vunnet av Ninja, et løp vunnet av Pysjplag og Åndene. Så, den som vinner det siste løpet, vinner pokalen! Vi kan ikke tape! Og siden dere udugelig møll ikke har funnet den pokalen, er det nå opp til meg. Gode nyheter! Jeg skal delta i løpet! Hei! Bare slapp av, Ninja. Jeg vil bare sørge for at du vinner. Med mindre jeg tilfeldigvis slår han. Du sa ikke at vi skulle konkurrere mot månejenta også? Kjipe greier, Fjærfjols! Du sa hun kunne være dommer, så hun lager reglene! Ok, en av deltakerne på hvert lag skal balansere på disse kjempeballene. Jeg! Ingen balanserer bedre enn en katt. Ok, men ikke glem, ta det pent og rolig. Innta plassene, ferdig, gå! Bare ta deg god tid, så vinner vi! Åh, hvis jeg skal vinne den fantastiske pokalen, må jeg sette opp farten. Superkattet fart! Jeg går for fort! Jeg kan ikke stoppe! Wow! Hjelp ikke det helt tatt. Hvis vi skal få tilbake den pokalen, blir jeg nødt til å ta det pent rolig. Det er på tide å være en helt! Hei! Vi har vunnet ett løp hver. Det er uavgjort. Vi trenger en siste utrolig utfordring, og den som vinner den, vinner pokalen. Ok, vi løper om kapp herfra til idrettshallen på kjempeballene. Hva er så utrolig med det? Ja! Det har vi allerede gjort. Men gjorde dere det mens dere bar et kjempeegg på en skje? Bare barnemat. Ok. Men med Ninja Linor på hodet. Dette blir enkelt. Kattekassegutten dummer seg ut igjen. Så jeg vinner. Glem det. Jeg vinner. Oh, joho!
pent og forsiktig. Pent og forsiktig, pent og forsiktig. Få opp farten eller ta av til treiging. Hei! Lino. Denne hører til på dagtid. Pyskjeltyr, rop hipp hurra! Vi redda dagen, det gikk bra! Ja! Oscar er vinneren av fantastiske barnpokalen. Hæ? Oscar! Oscar! Treige gekko. Jens, klokka har ringt. Hæ? Se hva jeg får til med denne ballen. Kom tilbake, ball! Jens, læreren kommer om et øyeblikk. Jeg er ikke så sikker, Amanda. Se! Er det bare meg, eller går han veldig sakte? Supersakte! Det kommer til å bli mørkt før han er fremme. Se! Det er ikke bare han som beveger seg sakte. Hva er det som skjer? Det finner vi ut i kveld. Pyskjelter, vi har en plan! Ut i natta for å redde dag! Det er natt i byen, og en gruppe modige helter er klare til å møte skumle skurker og hindre dem i å ødelegge din dag. Amanda blir til. Jens blir til Gekko! Ja! Oscar blir til Kattegutt! Pyskjeltene! Byen ser stille ut. For stille. Men se der! Romeo, hva pønsker han på? Samme hva det er, skal han ikke slippe unna med det. Til Gekko-mobilen! Det var her han var. Kan dere se Romeo? Pussekatt, ikke så fort! Ha! Tok du den? Nei, dessverre. Se her! Nei! Hva gjør han med den stakkars katten? Katten har det bra. Den beveger seg bare veldig sakte. Akkurat som læreren og sommerfuglen i dag tidlig. Romeo bruker den klokka på labben sin for å senke farten på alt. Det skal vi få slutt på. Gekko, du sniker deg inn på Romeo og ødelegger klokka. Ugline og jeg distraherer han. Det er greit. Super Gekko kamuflasje. Hvorfor senker du farten på alt, Romeo? Pyskjeltene! Dere kom i rett tid. Tok dere den tid? Jeg ruler i kveld. Ja, det gjør du, sjef. Syns du det? Jeg får ting til å gå sakte, for da vil alle være for treige til å forhindre at jeg overtar verden. Og når jeg starter klokka mi i sentrum av byen, vil sjokkbølgen treffe alle. Alle blir treige for alltid. Hm? Kult! Jeg er et geni. Det har jeg jo sagt. Ved mine værhår, det tror jeg ikke, Romeo. Gekko, nå! Hvor er han? Nå! Nå! Gekko! Jeg så på katten. Det er kjempekult.
Godt forsøk, treiginger! Ops! Han slapp unna! Hva skjedde, Gekko? Jeg så på katten! Det var kjempekult! Men Gekko, du lot Romeo slippe unna! Du må holde fokus! Bare slapp av! Jeg har en plan som helt sikkert vil stoppe han! Med Gekk-mobilen har jeg muligheten til å kjøre helt bort til Romeos lab uten at han kan se oss! Se! Der er labben! Gekk-mobil-kamuflasje! Hører du noe? Ingenting! Det er sikkert de lumske pysjheltene! Å nei! En fugl! Fugl! Fly med meg! Fly! Fly! Det var et uvanlig syn! Vent! Det er pysjheltene! Nå har jeg dem! Han har sett oss! Gekko, kjør! Se på fuglen! Flyr den? Eller sitter den? Hvem vet? Glem den fuglen! Se! Å nei! Bedre like neste gang! Hvis Romeo kommer seg helt inn til sentrum, gjør han hele byen kjempetregg! Etter han, Gekko! Det går ikke! Gekko-mobilen går i sakte fart! Da må vi visst følge etter Romeo til fots! Kom igjen! Burde vi ikke dra til sentrum av byen? Hvorfor det? Vi har masse tid! Ha! Tok du den? Han har visst tatt en pause. Ok, her er planen. Romeo kan ikke gjøre oss alle treige hvis vi skiller lag. Ugline og jeg angriper Romeo direkte. Og Gekko, du holder deg skjult til jeg gir deg signalet. Det er greit. Jeg lover å konsentrere meg. Ok, full fart! Se her, robot! Ingenting er for raskt for Romeo! En frisbee som flyr i sakte fart! Så stilig! Du igjen? Gekko, se opp! Løp! Ah! Ops! Du var på trei, Gekko! Jeg må slutte å la meg distrahere så lett! Ha det, pysjhelter! Jeg er på vei til sentrum nå! Tro meg, det blir en kjempesmell! Går det bra med deg? Jo da, jeg er bare kjempetreig. Det er min egen feil. Hvis jeg ikke hadde latt meg distrahere så mye, så hadde vi fanget Romeo nå. Dere burde fortsette uten meg. Glem det, Gekko. Vi er et lag. Du har rett, kattegutt. Selv om jeg er treig, kan jeg hjelpe til hvis jeg konsentrerer meg. Nå gjør vi det. Det er på tide å være en helt! Ja! Dere, en av dere blir nok nødt til å bære meg. Ugline, du distraherer Romeo mens jeg bruker supergekkostyrken min til å fikse klokka. Kattgutt, hvis Ugline blir truffet, så må du klare å holde Romeo opptatt. Ok, men du beveger deg jo i sakte film. Hvordan kommer du deg opp til klokka? Ta det med ro. Ingenting skal distrahere meg denne gangen. Du igjen? Det er på tide å sette ned farten din, lille ful. Det skal vi nå se på, Romeo. Slutt å klage og hjelp meg med å fange henne! Bare litt fortere! Du når ikke meg, robot! Flaks med fjern!
tok Ugline. Da må jeg distrahere Romeo til Gekko får stoppa den klokka. Jeg har allerede fanget henne. Klager du nå igjen? Det viktigste er at vi har satt ned farten til hønsehjernen. Fang meg hvis du kan, Romeo. Superkattefart! Slutt å forstyrre meg. Jeg skal sikre farten på en hel by. Byen? Du får ikke distrahere meg denne gangen. Superkatte H! Det er for seint, pysjhelter! Nå skal jeg ta med resten av byen! Å, nei! Da blir det fest, folkens! Og det med et brak! Supergekko muskler! Hva? Ja! Du klarte det, Gekko! Hvordan kom du opp dit? Du er fortsatt treig! Ja, jeg er treig, men jeg lot meg ikke distrahere, så jeg kom fort nok fram. Ja! Ja, ikke treig lenger! Se! Dansen, Gekko, se hva jeg kan! Heia, Gekko! Heia, Gekko! Jeg avkjør den gekkodansen. Elendige pysjhelter! Min tid vil komme. Min tid vil komme! Pysjhelter, rop hipp hurra! Vi redda dagen, det gikk bra! Hei, Jens! Hei, Sam! Du har med ballen din. Vil du vise oss trikset ditt? Klart det, men senere, for nå begynner skolen. Du har rett. Flott at du ikke ble distrahert. Takk! Supertreig high five! Ja! Gekko og alle krefters stein. Kung fu? Ja! Jeg fant den på et bord. Den er full av kule historier om kung fu-mestre. Se på boka mi. Den handler om verdens sterkeste atleter. Oi! Og det er ikke det beste. Se på alle premien han har vunnet. Troféer, pokaler, medaljer. Hei! Kanskje jeg kan vinne en medalje en gang? Jeg vet ikke om det finnes en for supergekkostyrke. Kom igjen! Vi setter oss i parken og leser. Tenk om jeg kunne vinne noe og bevise hvor sterk jeg er. Jens? Hva skjedde med lyktestolpene? De er jo helt bøyd! Oi! Den som har gjort dette må være sterk! Kanskje, Gekko. Men de får ingen premie for det. Å bøye lyktestolper er ikke lov. Hvem har gjort det? Vi drar til hovedkvarteret og finner det ut. Pysjhelter, vi har en plan! Ut i natta for å redde dagen! Det er natt i byen, og en gruppe modige helter er klare til å møte skumle skurker og hindre dem i å ødelegge din dag. Amanda blir til. Ugline! Ja! Jens blir til. Gekko! Ja! Oscar blir til. Pysjene! Til Gekkomobilen! Byen? Jeg sa fort! Ninja-latsapper! Jeg har en stein jeg må bryte meg inn i! Natt-ninja? Hva er det han pønsker på?
Den må knekkes! Ingenting overlever mitt megatrippelslag! Au, au, au! Øver du på nye dansetrinn, Nattninja? Ikke i nærheten! Dere pysjplagonner aner ikke hva jeg har her, gjør dere vel? En kjempestor stein? Ikke hvilken som helst stein! Ninjalinoene mine har trillet den hit fra et eldgammelt tempel høyt oppe på et fjell tusenvis av kilometer herfra! Dette er alle krefter stein! Alle krefter stein? Den jeg leste om i Kung Fu-boka. Det er en gammel legende. Inni den er det gjemt en verdifull medaljong. Sånn som denne. Den ligner en medalje! En medaljong, ikke en medalje! Bare den sterkeste helten kan knuse steinen og vinne den! Og den sterkeste helten er selvsagt meg! Den sterkeste helten? Men du er ikke engang en helt! Bare vent til du ser medaljongen rundt halsen min! Da kan du prøve å le! Ja! Ah! En medaljong til en som er kjempesterk, hva? Hvis jeg hadde den, ville alle vite at jeg er den sterkeste! Gekko, hva er det du snakker om? Jeg knuser steinen! Da ville ikke Nattninja få medaljongen! Jeg ville bære den, akkurat som atleten i boka mi! Bruk kung fu-treningen deres, Ninjalinoer! Dere må slå hardere! Sånn her! Heia! Du er ikke sterk nok, Nattninja, men det tror jeg at jeg er! Gekko, stopp! Men hvis jeg knuser steinen og får medaljongen, så vil ikke Nattninja fortsette med å knuse alt mulig! Du kan dagdrømme, øglefjott! Ninjalinoer, rull den steinen! Bare fortsett! Den knekker til slutt! Hvis han fortsetter å trille den steinen rundt, vil han rasere hele byen. Vi må stoppe han! Kom igjen! Jeg har en stein å knuse! Ingen kan knuse den steinen, Gekko! Vi må bare stoppe den! Men medaljongen vil bevise at jeg er supersterk, og jeg kunne henge den opp på veggen! Du er supersterk! Så hvis du hadde slått på den steinen, hadde den bare flydd i vei. Vi prøver noe annet. Jeg kan løpe i ringer ut Nattninja og Ninjalinoene hans. Ja, og jeg flyr Gekko inn, så han kan... Knuse steinen? Nei, ta den med til hovedkvarteret. Ok. Kom igjen! Superkatte, fuck! Til hovedkvarteret! Et enkelt forsøk kan ikke skade. Super Gekko muskler! Hæ? Ups, Gekko! Han ødela planen deres, og de tynne øglearmene hans laget ikke en skramme. Se ninjamesteren bruke all sin styrke! Ninja knekk og knus! Lekeplassen! Å nei! Uglevingen min! Ta den, Gekko! Godt jobba, Gekko! Takk! Jeg kan jo bare prøve én gang til! Hæ? Men... Jeg er veldig forsiktig! Jeg vet jeg kan få medaljongen! Særlig med mitt super-Gekko-trippelslag! Øgla har ikke en sjans! Jaså! Jeg tar den neste gang! Bare vent! Ninjalino rambukangrep! 1, 2, 3! Hva? Jeg vet at jeg er sterk nok! Gekko steinknuser! Den knuste fortsatt ikke! En gang til! Nå begynner det å bli for dumt. Og det var det liksom ikke da Nattninja prøvde seg med et svinge fra en lyktestolpespark. Der er han! Jeg knuser han, bare vent! Om jeg så må knuse den mot den hardeste bygningen i byen. Gjett hvilken det er! Ikke hovedkvarteret!
hovedkvarteret vårt. Tenk om det knekker. Vi kan ikke være pysjhelter uten hovedkvarteret. Det kan du ikke gjøre, Natt-Ninja. Jeg trodde du ville forstå, Øglefjott. Du har jo også prøvd å knuse steinen. Hopp! Kravlende kryper! Jeg kan ikke la dette skje! Å, nei! Wow! Den er på vei mot oss nå! Ikke bare stå der og glo! Flaksende fjær! Det var nære på! Natt-Ninja er ute av kontroll! Og alt sammen er min feil. Supergekko-muskler! Jeg er lei for det. Skulle tatt med stein til hovedkvarteret, sånn som dere sa. Det gjorde jeg ikke. Og stein traff dere nesten. Det er greit. Vi kom oss vekk. Og hovedkvarteret er fiksa. Men dere var i fare. Alle er i fare. Så lenge den steinen er i nærheten. Det har du kanskje rett i. Vær klar for sjokk og gru! Hvis vi gjør sånn, vil stein treffe enda hardere. Glem det. Det er på tide å være en helt. Vi har hatt nok trøbbel med den steinen. Du kan ikke stoppe meg, Øglefjott. Medaljongen skal bli min. Gekko, nei, løp! Den steinen skal vekk nå. Supergekko-muskler! Oi! Det var et skikkelig supersterkt slag. Ja! Jeg vet ikke hva som gikk av meg. Plutselig kjente jeg meg sterkere enn noen gang. Det var fordi du ville redde oss fra faregekko. Og så fikk det fram all superstyrken du har i deg. Dere har rett. Gi meg den medaljongen! Den er min! Den er slett ikke din, Natt-Ninja. Men jeg knuste steinen. Jeg kastet den mot hovedkvarteret deres. Du kastet den, men det var Gekko som knuste den med superstyrken sin. Men det er jo ikke logisk. Hvordan kan en øgle være sterkere enn det jeg er? Det er fordi ekte styrke kom når du prøver å hjelpe vennene dine. Men det er jo ikke noe gøy! Greit, dere kan få beholde den. Men jeg kommer tilbake når dere minst venter meg. Jeg sender dere tilbake til det gamle fjelltempelet for å trene mer, Dinalino her. Du har helt klart fortjent den medaljongen, Gekko. Takk, men kommer langt bortifra, og det finnes en legende om den. Hvem trenger en medaljong i grunnen? Jeg gir den til museet, så alle kan se den. Kult! Og kanskje du kan bevise styrken din på en annen måte før vi er ferdige. Pysjhelter, rop hipp hurra! Vi redda dagen, det gikk bra! Knuste den steinen må ha vært kjempesterk. Men hvem var det? Det er et mysterium. Fly som vinden, Ugline. Jeg gleder meg sånn til det store loop-luftshowet. Det er både en varmluftsballong og masse gammeldagse fly som svever gjennom lufta. Akkurat som jeg gjør. Hei, hvor er alle flyene? Jeg vet ikke. De var her i går kveld, klare til å fly. Men i dag tidlig var de borte. Vi er nødt til å avlyse. Vi er veldig lei for det. Det er forferdelig. Hvem ville stjele en masse fly? Se her. Se på de små fotsporene. Det må være Ninjalinoer. Natt-Ninja har gjort en kjempetabbe. Ingen fly fra meg på et pysjhelteoppdrag. Pysjhelter, vi har en plan. Ut i natta for å redde dag! Det er natt i byen, og en gruppe modige helter er klare til å møte skumle skurker og hindre dem i å ødelegge din dag. Amanda blir til. Ugline! Ja! Jens blir til. Gekko! Oscar blir til. Kattegutt! Pysjhelter! Til Øglesveveren! Ah!
gekkoer! Hva var det? Ugleøyne! Nattninja! De flyene skal være med i loop-luft-showet Nattninja. Men hvorfor det? Når ingen kan fly dem like godt som jeg kan! Fang meg hvis dere kan! Ta det med ro, Pysjelter. Jeg kan fly bedre enn de frekke ninjaene med øynene lukket. Uglesvever i turbo! Jeg blender dem med lyktene på uglesveveren og får dem til å lande. Forsiktig, Ugline. Nattninja har alltid en snedig plan på lur. Han har ikke en sjanse mot en fantastisk flyger som meg. Luftmanøver! 77! Nå! Men... hva? Utløs klistregriperne! Nei! Ugline, hva er det som skjer? Jeg vet ikke! Jeg kommer ikke videre! La oss ta det fjærfjols og vennene hennes med på en humpete tur, eller hva? Min kjelle til venn, sa du dropp? Helt i orden. Trekk inn klistregriperne! Enda en flymaskin satt ut av drift. Bare et par til, så er jeg den eneste og den beste flyveren på himmelen. Mye bedre enn deg, hønsehjerne. Hva mente han med å være den eneste flyveren på himmelen? Kanskje han vil stjele varmluftballongen fra luftshowet? Og alt annet som kan fly i hele byen? Ugline, etter han! Men, uglesveveren er ødelagt! Men du trenger ikke uglesveveren! Du kan jo fly uten den! Det går ikke! Hva mener du? Jeg mener at han er for god! Jeg er ikke så god til å fly som han er! Hva? Du er kjempeflink til å fly! Det er ikke din skyld at han ødela uglesveveren med de klistergriperne sine. Nei, og vi kan hjelpe deg. Vi tar med uglesveveren tilbake til hovedkvarteret. Så tar vi en tur til museet. Hei, dette var ikke så vanskelig. Jammen flaks at jeg husker at museet har dette gamle flyet. Kult, ikke sant? Hæ? Du klarer deg fint. Du kan helt sikkert fange Nattninja. Men det er du som er flyeksperten vår, så vi bare følger etter deg. Etter meg? Men... Der er de! De skal til å klistergripe varmluftballongen. Ok, Ugline. Hvordan skal vi fly for å stoppe dem? Si hva vi skal gjøre. Vi kan ikke la Nattninja ta enda flere ting som flyr. Ok, bare slapp av. Vi prøver. Joho! Heia, pysjeltene! Hva? Stopp! Jeg vet ikke hvordan! Det der var kjempemorsomt! Nok om det! Ha det! Jeg må fly! Hva skjedde, Ugline? Vi trengte deg virkelig der oppe. Å, unnskyld. Men Nattninja og Ninjalinoen er så flinke. Så dere ikke triksene deres? De er ikke like flinke som deg. Og vi er i hvert fall ikke flinke. Du må bare hjelpe oss. Du klarer dette, Ugline. Det gjør du. Ok. Ugleøyne! De har romfergemodellen fra museet. Nattninja kan ikke ta den. Så hva er planen din? Kanskje vi kan... Vi kan... Nei, det går nok ikke. Det er greit. Vi finner på noe underveis. Kattegutt til unnsetning! Kattegutt! Gjør noe! Nei! Oppover! Oppover! Jeg prøver! Hvor er de? Der! Han slapp unna. Han er bare så flink til å snurre og stupe og alt.
ikke en sjanse. Vent! Hvor har du tenkt deg? Til hovedkvarteret. Dere klarer dere bedre uten meg. Nei, det gjør vi ikke. Vi trenger deg. Du er den beste flyveren vi kjenner, Ugline. Vi tror på deg. Det er bra at noen gjør det. Du er den eneste som kan lære oss å fly. Og hvis du ikke gjør det, vil natten din rappe alt som kan fly i hele byen. Hæ? Savna meg, pushplagånder. Det er på tide å ta en ny flymaskin. Ok, Ugline. De er på vei rett mot oss. Så kanskje vi skal gjemme oss bak hovedkvarteret og overraske dem? Ok. Følg etter meg, da. De nærmer seg! Wow! Å nei! Kom tilbake! Den ødelagte uglesveveren må være der inne. Mens push-pop-skallene blir svimle, så bare venter vi hovedkvarteret og knuser uglesveveren for godt! Utrolig, Ugline. Men nå er vi nødt til å stoppe nattlinja. Og du er den eneste som virkelig kan fly. Det har du nettopp bevist. Dere har rett. Han kan ha overgått meg før. Men nå skal jeg vise ham hva flyving virkelig handler om. Det er på tide å være en helt! Ja! Tenk fort, Ugline. De er først i hovedkvarteret. Og det betyr... Dra! Ja! Kattegutt, følg etter meg. Nese opp. Full fart forover! Klar? Dra! Endelig! Kommer dere for å se det lille tårnet deres velte? Ikke så lenge jeg har vinger. Kattegutt, hold nervene og vingene i ro og følg meg. Når jeg sier ned, dytter du spaken hardt fra deg. Ned! Ta dem! Så opp og over. Til høyre! Ta dem, nye linoer! Og nå må vi ta imot flyene. Gekko, vi trenger superstyrken din! Kattegutt, bli med meg! Fly tett innpå og hold deg i ro! Supergekko-muskler! Klar til landingen, pilot Kattegutt? Klar, kaptein Ugline! Ja! Jeg tar dere neste gang, pushplagånder! Bare vent og få meg ned derfra, ninja-linoer! Det der var kule kameleoner, Ugline! Du er virkelig verdens beste flyger! Kanskje, likevel! Og se! Her er alle de andre flytingene. Å, vi har tid til å sette alt på plass før det blir morgen. Pysshelter, rop hipp hurra! Vi redda dagen, det gikk bra! Det der var råkult! Jeg er slett ikke verst, men hvis det var jeg som fløy, ville jeg tatt en loop-de-loop, og så en roterende kaninoppvending, sånn her! Zoom, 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 zoom.